då ska jag ha en sån tomme video igen. Och det går ut på att jag snackar om produkter jag har brukt. De här videorna synes jeg er veldig nyttige, for da vet jeg liksom at hva folk liker, i stedet for bare at det er noen dager så er de den fulle meningen om de produktene. Fordi du kan at du ombestemmer deg etter litt og bukter den, og så til slutt så bare blir du lei av den og sånn. Så det er litt annerledes når du har absolutt bukter den. Så det, jeg synes de her videoene er veldig bra. Da har jeg samlet produkter igjen. Ok, den første jeg har brukt i dag er en Seaweed Aino Clay Mask. Den var liksom veldig bra, den slår urenheter, for jeg har veldig sånn fet hud, så da den funket veldig bra på huden min. Så da, jeg håper dere forstod meg med denne, men i hvert fall den er veldig bra. Den har jeg tenkt å kjøpe igjen i sånn, dette er sånn liten sånn du kan bruke én, men det går an å kjøpe sånn stor greie på Body Shop. Så da tenkte jeg kanskje neste gang jeg er på Body Shop, at jeg kjøper en sånn sfære av denne. For den var faktisk veldig bra. Så jeg anbefaler denne. Og så har jeg endelig brukt opp NYX Body Gel Douche Fondant, altså Shower Gel. Denne lukter veldig godt. Den lukter nøtter. Altså, sånn mandel, sånn. Sånn en veldig god lukt. Denne varer veldig, veldig, veldig lenge. Den er veldig... Den er veldig bra. Den er veldig sånn der... Den gir fuktighet i huden, så den er... Ja, det er ikke så mye å si om den. Den er veldig bra. Hvis jeg hadde gidda å kjøpe den igjen, så hadde jeg sikkert kjøpt den. Men, ja, jeg er ikke så veldig nøye med de her Shower Gel badeprodukter egentlig, så jeg egentlig bruker hva de jeg finner, altså, eller får, så det er godt. Men den er for veldig bra. Og så har jeg enda en simpel, jeg tror det er to. Ja, jeg har to stykker. De er veldig bra. De her tar jo vekk både vannfast mascara, de tar egentlig vekk all sminken jeg har, liksom. De er veldig bra. De går ikke noe galt med. Dessuten den har multivitamin igjen også, så det er jo et pluss. Dette anbefaler jeg virkelig neste gang. De her jeg pleier å kjøpe hver gang jeg skal ha sånne make-up wipes. Men det kan jeg prøve noen nye også, sånn at jeg ser hvordan de andre er, men likevel. De er bra. Og så har jeg kjøpt en sånn der home fra Hennes & Mauritz cotton pads. Ikke for å være sånn, men jeg synes de her andre cotton pads, de var mye mykere enn de her, for de var veldig grove, synes jeg, på huden min i hvert fall, så. Ja, men den var jo veldig bra, den varte lenge de minste. Så er det denne store balsamen. Denne funker bra, men den går ikke helt inn i håret, den går liksom rett opp på håret, altså den ligger som et tynt lag på håret. Jeg føler ikke at den går selv inn i håret og gjør noe. Jeg føler fremdeles at jeg har liksom floka i håret. Fordi med en gang jeg skylder igjennom, så skjønner jeg bare at på en måte toppen av håret mitt, det er liksom, det går floken ut der, men resten. Men det har i hvert fall god lukta. Det har jo sånn, jeg tror den skal liksom bare, kan jeg på grunn av at jeg ikke har farget hår, men det står jo bare at den skal være for de som har. Ok, ja. Ja, for dem som har dry and damaged hair, altså. Men det har jo ikke jeg da, så kanskje derfor. Men ja, denne funker helt ok. Ikke noe mer å si om den. Og så fikk jeg en stor flaske også, så yay! Så... Denne er en tea tree maske. Den var veldig bra. Det var vanskelig å få den av da, men når jeg fikk den på meg, så svei det. Sikkert på grunn av det en tea tree jeg nå skal gjøre. På grunn av du må ha en linje som gjør at du liksom, tipper den når du svir, så skal liksom det funke. Jeg vet ikke. Men det tar lang tid å få den av, men den får i hvert fall rødheten i fjeset mitt å gå vekk. Og det renser veldig bra. Så den er egentlig, ja, hvis jeg skulle velge mellom denne og den,
Da vil jeg ha valgt den. Men begge to er jo fordi jeg hvis man har uren hud da. Det er jo for meg, men likevel, jeg har valgt den over den. Tenk å bo en av egne personlige meninger, men ja. Og så har jeg brukt en eye makeup remover pads. Jeg har den ganske sterk for øynene mine. Jeg har en kjens... Jeg føler at den er alt for mye alkohol til. Den kan være så... Den skal være der sko... Det står liksom at den skal være skånsom for huden. Men jeg føler at den svir veldig, veldig mye når jeg har den rundt huden. Så den er ganske sterk for meg i hvert fall. Alt for min hud. Så. Ikke noe for meg. Ok, og så har vi dette, de her Nivea peeling greiene, eller strips. Jeg funket ikke helt, jeg fikk ikke det til da. Jeg hadde det på en stund, jeg fikk det ikke til. Det skjedde ikke noe, de her er bare bortgatt da. Det funket ikke for meg, så da, jeg kan i hvert fall kjøpe de her igjen. Men det var interessant å prøve, men de funket ikke for meg, så det var synd. Jeg håpet faktisk at det funket. Ok, dette er sånn der bedtime for breakouts, altså den skal liksom fjerne urenheter i huden min mens jeg sover liksom. Men den funket ikke for meg, eller kanskje litt i begynnelsen da, men også etterpå ble huden min vant til kremen, men i hvert fall jeg synes ikke den funket så veldig mye for meg. Og så har jeg en annen. Har jeg mer igjen? Ok. Glem denne, den har jeg fremdeles litt igjen, så jeg kan... Eller forresten, den er så lite igjen at det går sikkert ikke. Jeg kan jo... Men i hvert fall, den er... Den funker bra, den. Ja, jeg beholder den. Men i hvert fall, den er ikke ferdig med. Det var egentlig veldig trist, men nå er denne maskaren fra Lancome Doll Eyes. Den er dessverre tom. Jeg likte den veldig godt. Den fikk øynevippene mine til å bli veldig lange. Den holdt krøllen veldig godt. Den varte faktisk mye lenger enn fleste andre maskarene jeg hadde. Så den, når jeg har penger, skal jeg kjøpe den igjen. Ok. Og så har jeg en dagkrem. Nå ble jeg veldig klisset her da, men i hvert fall, jeg har en dagkrem. Denne skal liksom ha vitamin E igjen. Denne har jo sånn lukt igjen da, så den svir litt på huden min nå, men sånn, siden jeg har blitt vant til lukten, eller huden min har blitt vant til lukten, så er det sikkert bra, men sånn i begynnelsen så var den veldig sånn, jeg svei litt, men nå har den blitt bedre, så da. Men den får i hvert fall fuktighet, og den funker veldig bra, så. Jeg har den allerede jeg bruker nå, så den er faktisk, ja, apoteket må da skjønne noe om det der. Den skal i hvert fall være uten parabena, i det minste. Ok, den er veldig sånn der, jeg prøvde falske negler. Jeg synes de er så fine, jeg ser ikke hvor fine de er, men det synes jeg er så tragisk i at jeg hadde det på meg. Gikk av nesten med en gang. Og så til limen, den gjorde sånn at delen av neglene mine bare skrellet av. Sånn. Det var ikke bra, det var ikke bra for neglene mine hele tatt. Det var nesten som de brakk. Så det er ikke bra. Det er lenge til før jeg kommer til å prøve flere falske negler for, i fremtiden i hvert fall. Men nei, det var synd da, men de var fine. Vi brukte i minst en halv time før de forsvant i hvert fall. Ja.